Noen vil kanskje hevde at i TV 2s fotballsendinger så det i overkant mye lidenskap. Ja, der kommer den! Så se på Mourinho! Nå vi i Italia, og her skal vi få se hva ekte fotballgalskap E vai, Massimo! E vai! Freddy, ciao! Ciao, ciao. Nice to meet you. Ja, vi nå rett utenfor Milano. Kanal 7 TV-kanalen, og programmet her det heter Diretta Stadio, og de skal følge dagens serierunde. This is normal. This is always normal. Ja, da de ferdig. Jeg nesten helt utladet. 4 timer med sirkus og galskap. Men før vi ferdig, så skal vi se om Tiziano klarer å overføre noe av galskapet til norsk fotball. Pronto a battere. Bojan. Dentro. Gol! Gol di Mortenberre! Ed è gol! Mortenberre! Mortenberre! Gol! Ed è gol! Mortenberre! Gol! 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 Ed è gol!